Vi er ikke i berøring med fisken i det hele tatt. Fra vi er ferdig å bløgge den til han ligger i rommet. Vi skal ikke ødelegge for hverandre og for oss selv med å levere noe som ikke gir godt totalt resultat for kjøper, for eksportør, for hele den verdikjeden som kommer etter. Men det er bare veldig, veldig vanskelig for en fisker som ikke ser seg, ser konsekvenser kanskje av å levere litt slakk kvalitet. For han får jo akkurat samme prisen som den ved siden av som leverer toppkvalitet. Hvis du legger ned mye ekstra arbeid i det å få fram det yppeste av det yppeste når det gjelder kvalitet på råstoffet, så forventer du å få igjen for det. Hvis alle får samme prisen, uansett hvordan de gjør tingene, og uansett hva de investerer i sine fartøy for å få fram den kvaliteten, så er det vanskelig å bygge opp en kultur eller en holdning, som du spør om, som er den korrekte for til det å få fram kvalitet. Det er veldig vanskelig uten å ha en direkte prismekanisme som ligger som en motivasjon. Ja, det er torsk ferdigsløyt, 4,5 tonn. Ferdigsløyt 4,500 ganger 1,5. Da er det 7,8 tonn. Nei, det er kanskje 8 tonn. Ja. Beste våres fisker! Det handler jo om å både ha moderne og god teknologi og godt mannskap som gjør arbeidet og følger de rutinene som er lagt opp til. Og hvis vi starter med teknologien, så har vi da investert i det vi kaller for en utblødningstank med skru. Og vi har også da RSV som går inn i tanken, altså nedkjølt sjø. Og i denne tanken blør fisken ut, og han skal bløgges så snart som mulig etter at han er tatt ombord. Det er veldig viktig at det ikke blir liggende i bløgga. I det vannet som er da nedkjølt til ca. 1 grad, så får vi to effekter for kvaliteten. Vi får rask utblødning. I denne tanken så føres fisken med skruen sakte fra han kommer inn og til han kommer ut. Altså, det blir ikke press på noen fisk. Han bare fører skånsomt igjennom vannmassen. I stedet for å vente med den prosessen til han er utblødd, som de fleste fartøy har utstyr for i dag, så har vi altså et lite fortrinn ved at vi starter nedkjølingen umiddelbart. Nå drifter vi denne båten slik at vi bare bløgger, vi sløyer ikke. Vi leverer da hver dag. Da går han naturlig nok ifra den tanken direkte i container i lasterommet. Og der har vi da med oss is i hver container. Cirka en tredjepart av volumet i containerne er is. Og før vi begynner å hale lina, så sørger vi for at vi får blanda sjø med denne isen og får en sånn issørpe. Og fisken går da rett ned i rommet og kjøles ytterligere ned til nærmere 0 grad. Vi er ikke i berøring med fisken i det hele tatt. Fra vi er ferdig å bløgge den til han ligger i rommet. Sånn at vi løfter ikke på fisken gang på gang, som mange gjør. Så vi får en operasjon som er effektiv og uten så stor slitasje på mannskapet. Det er veldig viktig at ikke folk sliter seg ut i unge alder på det greiene. Både den RSV-maskinen som jeg snakket om, altså nedkjøling av sjøen, koster jo sitt og krever energi også fra hydraulikkanlegget.
bruke litt diesel på det, og så har vi gjort en investering i denne utblødningstanken, er ganske stor. Men jeg mener at det er veldig gode investeringer. Det er jo litt vanskelig å synliggjøre det, vi får jo ikke direkte høyere pris enn de andre når vi leverer til fiskemottak her i området. Men vi får nå i hvert fall til utbytte at vi er veldig ettertraktet, og det er lett å gjøre en avtale med en kjøper i dag som kjenner til våre arbeidsrutiner og kjenner til vår kvalitet.